egentlig du sitter der og henger etter? Nå har du vært hjemme i hele veka, like død er du. Hva er det egentlig dere bedriver ut på den plattformen? Det er et blodslit, Magda min. Hverken mer eller mindre. Et blodslit. Arleketen, sa du blod? Jeg ser ikke annet på Dagsrevyen enn at dere går der og stiger den plettfrie kjeladressen deres. Og så med den hvite potta på hovedet. Jeg ser så mye blod, jeg. Jeg skal ikke si det, Magda. Og forresten så er det ikke så enkelt som du tror. Og dessuten så er det nå ikke noen potte. Noe må dere vel ha til å holde hovedet på plassene. Ellers hadde det vel hengt og slengt under armen, ikke sant? Si meg, skal du virkelig sitte der og henge i hele veka til? Sånn er altså systemet. Du får godta det, eller forkaste det. Men sånn er altså systemet. 14 dager ute, 14 dager på land. Ferie hele livet, og avkobling resten. Sånn ser jeg på det. Du snakker så du har forstand til, Magda min. Du snakker om en milliardnæring, vår fremtid i krisetider. Altså, nå smører du like tjukt på som alle de andre i den fordervelige bransjen din. Jeg skal si deg det, far, at det jeg, og de fleste med meg, vi har ikke håpet å holde orden på alle de milliardene som skal deise inn over oss. Vår herre har ikke gitt oss teleapparat stort nok. 100.000 kroner er nå det meste av mitt hovedgreie å registrere. Jo, jo, det er omtrent det jeg kan tjene inn i løpet av ett års tid. Et halvt, altså. Ett år med ferie og fritid. Et halvt, altså. Ja, ja. Så får du kalle det hva du vil. Jeg for min del skulle nok gladelig nøye meg med halveparten, hvis jeg bare fikk være i land hele tiden. Hele tiden? Og du har lykke. Hele tiden. Og pusle med mitt så i de gode gamle dager, før oljen kom. Denne arveonkelen i Norskjø. Arveonkelen? Der sa du det. Vet du hva som hendte med meg her forleden, da jeg var på torget og skulle kjøpe hyse? Nei, hva hendte? Der sto jeg, med torvtasker. Der sto jeg med foten til kjelleren, og så mønstret jeg et blomkålhoved på størrelse med ditt. Så kom han imot meg, en svær brult av en utenlandske TV-rapporter. Rett borte med kom han, og så begynte han å intervjue meg. And the little interview on Olje and Harry Stavanger. What's your name? Oh, nei, du, er du galen? Nei, du må ikke spørre meg om noe. Yes. No, I'm asking you now. Ah, sorry. Yes, we're Dano. Hvordan liker du Olje-eventyr? Nei, du, jeg vet ikke riktig. Var det eventyr du sa forresten? Yeah, that's what I said. Ja, ja. Ja, der fant du jo det rette ordet for. Et eventyr, det er jo noe som ikke er sant. Og det er det som er saken her, altså. Det er ikke sant noen ting er det. Og det stod du der på TV-skjermen og sa. Fortalte du virkelig ikke at du er gift med en oljeborer? Jo, visst sagt det. Jeg opplever ikke olje i det hele tatt, jeg. Riktig nok så har jeg en mann som borer håler på frikfeltet, men hvem er det som ikke borer håler nå til dags? Hål i hål og hål i hoved. Det er det det går ut på alt sammen. Og et hål i jorda for den almindelige mannen til ennå i. Det er tida vi lever i. Nei. Gi meg en hytte av Bjørpeland, du, så skal jeg takke til. Men det hålet har jo myndighetene stengt for lenge siden. Jeg blir mer og mer bekymret for deg, jeg, Magda min. Du har fått det fort i dette med hål. Jeg tror jammen sant du har fått hål i hovedet. Nå må du slutte opp med det der bergenske ditlepratet. Jeg vet hva jeg snakker om. Vet du hva han der journalistfyren skulle vite? Nei. Om olje har gjort oss glade. Jeg svarte han så sant det jeg, at folk i Stavanger har aldri vært riktig glade. Så hvorfor skulle vi bli det nå? Noen andre har overtok alt. Nei, jeg tror ikke mer på milliardene enn jeg tror på værmeldingene i fjernsynet. Best det er så lover de høytrykk, og så kommer det lavtrykk. Nei. Store penger og flotte værmeldinger, det er noe av det mest upålitelige som finnes. Men hvis vi sammenligner oljeressursene i Norge med en rik onkel du skal arve en gang, hva så? Nei, jeg vil ikke tro et ord for testamentet var opplest. Du stoler ikke på din egen onkel, altså? Tror han ikke lenger enn til tennene. Hva kan ikke rike onkler finne på? Det har vi jo sitt utallige eksempler på, har vi ikke det?
De kan inngå nye ekteskap, for eksempel. Og så kan de te seg sånn at hele formuen ender i en ny familie som ikke vil vete av oss rettmessige arvinger. Nei, du kan dra til skyes med rike onkler. Jeg vet hva de er gode for. Vet du hva, Magda min? Med de der talegavene dine, så kan du stå på torget hver eneste dag. Du må møte verdenspressen. Vi kunne stå der sammen, med to. Med to ganske alminnelige mennesker. Jeg tror det ville være en stor, stor oppgave. Ja, og hvis man bare hadde tid. Tid? Du tar fri halve livet. Hva er det forresten du sitter der og henger etter? Vel, henger og henger. Jeg hadde nå tenkt meg en liten tur på byen. Vi tenker vi ifører oss fritidsfrakken. Var det to melk vi skulle ha, sa du, Magda min?